er gjerrig på innleggene. Det ikke for å være streng. Men det og frisparklag. Ja, men generelt, vi har snakket om det. Det alt for mange innlegg hvor vi på en måte der, men vi er ikke der. Vi må legge litt mer der etter, altså. Her ganske kort, klar beskjed til dere. 1. Vi må ha fokus på arbeidsoppgavene våre, utover den andre gangen her. Ikke sutring på dommeren. Ikke fokus på at de filmer drøye tid, dett litt lett, at vi ikke får frispark, og at de lager frispark som vi ikke får, og så videre. Vi må ha fokus på oss selv, for det kan skje utover omgangen. Opp på fotene igjen, spill. Punkt 2. Vi må opp på duellspill. Det er alt for tafatt, synes jeg. Og da handler det om ikke tillate dem å slå innlegg, har vi sagt. Jeg synes vi gjør det. Jeg synes vi er folk i nærheten som kan hindre innleggene. Men vi gjør ikke jobben. Vi må gjøre jobben på hindre innlegg. For det er mye enklere å gjøre den jobben enn å rydde opp inne i forbannet boksen. We need to don't let them come in the cross. Da kan ikke vi stå og se på noen jobber med en første ball der, og så blir den hedda ut, og så han som egentlig vi passer på, kommer først på den andre ballen. Faen også! Vi må jobbe på andre ballen, eller så får de jo det spillet de vil ha. Vi må gjøre jobben alle elve. Så det må vi opp på. Og inni den forbannet boksen så må vi offre livet. Og få den ballen vekk med ballen, eller lilletåa, eller hva faen er for noe, men få den ballen vekk. Fortsett med motsatte bevegelser for indre løperen og spissen. Fortsett å prøve å sette opp kantene. I'm very satisfied with your position, Jin, so we can put one against one. Keep trying on Carlo as well on the other side. Motsatte bevegelser. Pass på ikke å gjøre det samme hver gang. Det var det jeg prøvde masse på deg. Det at du sprang hver gang. Hold korridoren åpen så vi kan spille opp på deg, Ole. For den ble kjempeåpen etter at jeg fikk gitt dem beskjedene. Så kan vi spille inn her. Men at vi får til å variere det spillet. Og så vil jeg plutselig løpe igjen, Eddie. Sverre. Vi må ut på her jobbet. Kom her, 45. Hey, man. Struktur i det vi gjør. Struktur. Kom igjen, inside or yeah, like cut inside almost into your eye, that's why it's burning. Yeah. So go to the hospital and fix your nose. Yep. And maybe one or two stitches. Okay. Couldn't I just tape it together?
Leo. Leo? Leo? Første måned skal du gjøre det. Det bedre det. Han der ute gjør det, så. Faen lenge han da. Det er lenge han 13 minutter, faen. Jeg ser foran, mister. Thank you. Han traff på butjammeret, så. Isak. Ja. Substitut. Holdt det. Ja. Assist. Det er assist, ja. Fucking good. Akkurat der jeg håpet han hadde våknet morges. Det skulle bli sånn. What? See this clinic for Rus? Yeah. If you're very happy drinking, so oh, okay. It's the wrong door. we have to go around. Ah, yeah. It's English. Yeah. Congratulations with the victory. Thank you. Yeah. So we have this mask that we've pre-made, and we'll adjust it and put. Like padding on it. Oh, great. Yeah. So I'll go get it. Right. How did it feel to score the goal? Really good. Yeah. All those hours on the bike. To see the show. Yeah. Oh, nice. You haven't played with a mask before? Me? Yeah? No. Never. You haven't broken anything, is it? No, first time I've broken any bone. when you breathe through the nose now? Yeah, it's okay. Okay. Yeah. Not the right one, just the left one. So this you can adjust yourself. We're gonna make it easier for you to adjust it. Ja, det der også. Altså, det går jo fritt her. Mm-hmm. It's difficult to see up. Ta bort... Tenk, prøv å fjerne så mye som mulig, så du får sky. Jeg skjønner at det skal være beskyttelse. Men så, ja, men det er jo nesten som kan beskyttes. Ja, og så med så, sånn syne. Syne må være der, helt klart. Og så må jo, du må ta og... Trykket må jo komme i plass, men den må jo se, selvfølgelig. Ja, det er jo ikke noe bak. Nei. Da kan du ikke dra, da tar du ikke på den der. Nei. And what about the, like, to the sides? Yeah, it would be, if it's possible to see a little bit more. Mm-hmm. Yeah, it's blocking, like, from here. Yeah. I can't see anything. Yeah, so we can take out a lot more. Yeah. But it looks like to fit well now, at least. And then, yeah. You look like Batman. Yeah. That's cool. Yeah. Har du bare litt? Lykke til. Har du masse regninger? Det kommer vel. De driver og jobber med å få sendt i dag til klubben. Supert. Yes. Tusen takk. Ha det bra. Ha det bra. Vi lopper dem da. Jeg har nesten. Jeg tror det er det. Ja. I går så lærte vi gjerne mye. Vi lærte hva det vil si hvis vi ikke er effektive nok. Da kan vi få meg rykke ut. Vi lærte hva det vil si å møte et sånt lag som tar vare på hvert eneste lille halmstrå.
og vi lært å kjenne litt på konsekvenser og så videre, og så den beste læringen å vinne. Den beste læringen the best learning is to succeed. We learned a lot yesterday. Og det gjorde vi fordi at jeg synes at dere får høy score på inngangen og det investeringen dere legger I kampen I går får dere fra meg. Jeg har ikke noe mye å pirke på det. Vi har ikke vår beste kamp. Mange enkeltspillere har ikke sin beste kamp I går. Men vi legger mye I potten for å komme oss videre og for å klare det her. Og det jeg aller mest fornøyd med, det at vi prøver på det her. Vi holder oss ganske disiplinert hele den kampen, synes jeg, på å prøve å skape våres melodi. Våres spill. Det forutsetningen for at vi skal bli jævlig gode på det. At vi faktisk holder oss til det og gjør det. Gjør en fin jobb I dag. Kvil hodet. Kvil kroppen. Så møtes vi I morgen og gjør de rette tingene. Skal vi blant annet forberede oss på Haugesund I morgen. Offre nesa for Rosenborg. I don't know what it's in English. Ok, så har vi nye spillere. Klar for klubben. Så vi har en bred tropp å velge. Så da gleder vi oss til den videre historien som vi skal skape sammen. Ok, boys? Ok, bak. Ja, det var det. Hørte det først? Fan, jeg må inn og skrive unødvendig gult på æren. Nei, gjør det. Gjør det. Hvor æren du med tomme æren på? Ja, det kan være noen andre som... Så det, da. Vent litt, da. Men, altså, jeg gjør ingenting, da. Det var en som lå på seg. Kan du gå vekk? Han gjør på opplæring og på arbeidsuke. Nå har du det på ungdomsskolen og arbeidsuke. Derfor du kjenner seg godt, vet du. Ah! Ja, men ta den ut! Ta den ut! Må til meg kjeft, faktisk. Ja, gjør det da! Gjør det da! Jeg har jævlig vondt. Hva faen som du gjør? Kom med kompressen. Nei, så kødde om det da. La meg være da! Ja, men må få litt aktivitet da. Og når vi vinner en barn, you see it. Det her var mitt skud. Så de veldig sårbare på kontering. Det ikke bare tilfellig I denne kampen, sånn. De spiller sånn, fordi de flytter frem den hjemme. So they have a lot of people here. We need to be smart. Spill ut I bruddet. But we can use this. It's not easy, we could have done a lot of changes today. A lot of hungry players, a lot of good players not starting, but we think this is the best today to start a match. But who is the winning 11? That's some other 11 players. Det noen andre 11 som vinner kampen. Eller avslutter kampen. Ok? Fyler ok? Ja, super. Kjem til å kreve litt ekstra I dag, boys. Jeg klar for det. Kom, boys! En ting til, boys. Jeg klar til å fighte for å få det kampbildet vi vil ha. Det kommer faen ikke bare av å møte opp her. Høy tilstedeværelse. Hjelp sidemann. High level of communication. Then we're there, ok? Let's go, boys! Hallo. Yeah.
for at Haugesund skal klare å komme seg til pause I hvert fall her med en ledelse I bagasjen. Der nemlig de første 45 ved veis en Sorry Diarra. Han kampens eneste målskårer forløpig. Vi tar en kjapp reklamepause og så vi straks tilbake. Ball has to go faster and when we can go for the breakthrough we have to have more movements. So for me it's about temposkifte. Vi litt sånn at vi spiller dem da, og så går jeg og så driver vi og spiller noen passninger. Da venter jeg bare bang! Some more explosive movements in the same time to punish them. And aim for in behind them. For de tre stopperne, nei, de vil ikke ha ballen inn bak seg, det må vi ha mer av. Så jobber jeg med dem. Ok, vi har fått en fucking dårlig, vanskelig greie I og med at vi fikk den så tidlig, men nå har vi ridd gjennom helt en pause med en borteprestasjon som bare så der, men vi har 1-0. Vi har fortjent å score et mål. Gutta, denne kampen kan vi fortsatt vinne. Og tar vi et poeng her også, det jævlig bra det prestasjonen vår nå, I andre omgang som det viktige. Vi skal vinne bare. Get my nose fixed. Yeah, so they took a look at my nose and then they stuffed some anesthesia on my nose to numb it. So it's really hard to talk right now because my nose has stuffed with like something in my nose and then I go back in like 10-15 minutes when it's everything's numb and then I'll put it back into place.
done. Not too bad. I don't know. Got the anesthesia up my nose, and then I went to the stick up my nose and put it in the place. Only took like 2 seconds, so it wasn't too bad. But I think the recovery is going to be harder. Going to have a lot of headache in the next few days, so not going to look forward to that. All right. Flaks river å få grunning hit, for det betyr jo en ting, og det betyr at eventyret over. Så da får vi komme til dette. Rasmus skal komme på torsdag, så får jeg fokus på det, og så får jeg fokus på meg selv. Welcome to Satori's crib. Ja, som flere sikkert vet, så jo ikke her min lærlighet. Eller det vel egentlig ingen som vet det. Men det jo Rasmus lærlighet, så vært såpass heldig at jeg har fått leide I han, så trives veldig godt her. Bruker så mye av dagene bruker sånn her da. Langstrakt her. Må få litt tips da, eller bare den. Nei, det som har skjedd jo at han har blitt offer for min egen skade. Så da har vi hentet tilbake Rasmus, og det betyr jo umiddelbart at setteren må på flyttefot, så ja, har heldigvis Jørn hjulpet meg med det, så det har nok gått ganske radig, men det karmaen som bitt meg revet, rett og slett, så får jeg jobbe litt bedre på sykehjulet en gang. Det går liksom ikke. Jeg kjenner ikke meg enda når det her. Det blir liksom... Jeg må i hvert fall gi til et forsøk. Jeg kan ikke bli flat av øynene, vet du. Gud, hvor jævlig. Jeg hater alt. Dette kvalifiserer jeg ansatte utvask. Det ser ut sånn. Nå må jeg ha litt mer redde. Nå tar det alt. Det ser altså så dumt ut, altså. Får innritere innsiden, liksom. Eksklusivt. Sæter før comeback. Nå går det. 5-6 kamper. Så skal vi faen meg ut, altså. Stabilitet. Det har aldri vært det livet mitt, det. Har jeg glemt å tømme fryseren? Nei, faen. Ja, nå har jeg vasket ut. Den viktig, den. Vi får ikke den inn. Du har vasket gula og sånt, eller? Ja, gula også. Det trykker jeg en gang. Ja. Vet du? Da er den ned her. Da er den sånn, da. Ja. Da får vi tatt med det, da. Ja. Jeg har det så lyst til. Ja. Ja. Følg av det. Vet. Hens man ikke det nye rødhet da. Jeg blir... Det blir jo ikke noen mål der jo. Bruker ikke. Det der artig, jeg grunner. Det synes du artig, sant? Det der jævlig god TV. Båndet pikk, ass. Hva det som ikke gjør den her, da? Den her, vet du.
Se hvor artig du synes det her er. Tenk meg det. Det blir ikke like god TV. Jalla, jalla. Take a taxi. Fin, men. Funker det? Takk så. Spør du meg? Ja. Ja, tror jeg. Men det er klart, det er jo en kamp mot klokka, ja. Mange timer er det? Det er kampstart? Ja, det er. Samme progresjon nå, så er det tålelig ok. Det var fjor eller forrige, for du fikk det på innsida. Han er sånn den... Husk ikke det? Han er ankelt som presser litt. Ja, to år siden. To år siden, ja. Da var det, ja, stemmer det. Men om det var mer sånn som spark, eller hva? Ja. Ja, det var det. Nei, det var oppe på ristet to år siden. Ja. Spark, stemmer. Da slo vi klokka. Ja. Med bedøvelsen. Ja. Det var sykt. Jeg kan ta på en kveit, merke du det? Nei. Det var første jeg sa det. Ja. Det var knep, jeg kjente på det. Hele lykse, ja. Men... Ja, så gikk det et halvt minutt, og så kjente jeg at det var ankert. Ja. Ille, eller? Nei, sånn 50-50, bare hva tenker jeg. Tape opp bare. Det er slitsomt å være profesjonell, så må jeg gjøre alt riktig. Ja, stopp. Med game ready og... Faen! Stopp, bare lykse. Det er mange ganger jeg har brukt den hele tiden. Den har suttet i ro. Jeg har kjøftet han ble, ja. Hæ? Jeg har satt den på hver gang det var... Hvordan er det? Definisjonsspørsmål. Ja. Sammenlignet med... Nei, blir du klar til det kamp? Det er alle lurer på. Selvfølgelig. Spørsmålet er når den endelige avgjørelsen må tas. Det er det vi diskuterer. Hvis det er kamp... Den tar vi før vi må sende inn troppen. Ja. Og når er det? Rett før. Da må jeg spørre unna. For det er han som har tøver. Nei, jeg er tidligere i Europa, tror jeg. Men er det typ i morgen? Det er ikke i dag klokka 12, liksom? Nei, det er i morgen. Men det er ikke mye å spørre kamp klokka 12 i dag. Nei, det er jo ikke. Det er jo ikke. Men samme progresjon som jeg har hatt siste døgnet, så går det fint, tror jeg. Nei, jeg tror det ordner seg der. Ja, ja. Røsten er jo uansett klar. Ja, den er klar. Det så vi. Skal du høre god mål, da? Ja. Hæ? Men vet du god mål igjen? Nei, men målfall igjen, da. Målfall. Hva er det ordet som er? Det er jo med det stedet. Svært du? Nei. Jeg fikk melding fra en time siden. Jeg hadde ikke vært der jeg skulle kjøre noe, så hadde jeg vært der. Det bruker å være sånn veldig tidlig. Ja. Ja. Naboer dere nå? Naboer, ja. Skal vi ta en prat, eller? Det var artig som vi flyttet inn, så jeg måtte etter. Ja, det er jo foster sykehjem for skadet du spiser på Strindheim nå. Hva er det på torsdag? Hva er det på torsdag? Mhm. De må jo gjøre klart sånn i VK-rommet nå, vet du. Ja. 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 Nå går det bare en vei. Ja. Hæ? Det er deilig å få det, overstått. Ja. Smak på å se fremover. Ikke noe mye vondt, det? Nei, no? Ikke det hele tatt. Nei? Glemte å ta en fertesil i hvert fall. Ja. Det må jo ikke ta hvis vi ikke, ikke trenger det. Nei, akkurat. Men det vil jo ta litt tid. Ja. Det er det som er... Fått med meg det, ja. Ja, litt av greia. Det blir mye overkropp nå. Ja. Den første... De første 10 dagene, da. Ja. Så begynner vi... Så han Vebjørn nå hadde jo også våker. Ja. Og han fikk det, og da snakket man i går også. Jeg husker ikke helt hvordan vi gjorde det der, men det var ikke et problem å sykle på det, altså. Ja. Så hvis vi får gjort det, vet du, så da får du gjort mye cardio. Ja. Og ellipsa kjapt å gå fint, da. Ja. Men de får ikke ta den walkeren i bassenget, for det er sånn padding og sånn. Det regner
Du gruer deg litt til bassenget, egentlig. Nei, jeg ikke så solid i vann, da. Du så jo det i Granca sist. Ja, jeg husker det. Så, nei, kanskje jeg skal bli god å svømme nå. Ja. Du skal ikke, men det poenget, du skal ikke svømme, vet du. Du skal løpe på dypet. Skjønner du? Det ikke svømming. Altså, det nesten hundesvømming, bare... Ja, men du må jogge for å få brukt tanken. Okay. Så det ikke svømming, vi skal gjøre. Det løping. Yeah. Ja, det var skjønt, for det er jævlig tungt, vet du, ja. Ja, det tungt, ja. Vi hadde jo med en Alex City. Ja, det... For to år siden. Det var jo en opplevelse. Det er en krise. Ja. Så vi får se hvordan... Men får jeg sånn der chicken leg når jeg tar av den her nå? Ja, chicken leg er en tenk. Så det vi må... Så det er jo... For de vil ikke ha noe drag. Så det sitter jo på utsida. Så de vil ikke ha noe drag på den perineus-senna din. Sånn. Og når du ikke bruker en muskel, da atrofierer jeg. Og da den forsvinner. Så det allerede i går, for så blir det, og den begynner å forsvinne med en gang. Ja. Akkurat når jeg har fått lengdemuskler av det. Akkurat jeg har fått bygd opp det, så er det. Men vi får det tilbake, gjør vi. Ja. Ok? Yes. Vi begynner på, og så går vi gjennom det overkroppsprogrammet i morgen. Gjør det. Gjør det bare etter en versjon. Ja. Ok? King Kong. Vi har en plan. Jo, gå du. Vi har en plan. Jo, gå du, Alton. Good day, det laget her. Har vi studert veldig bra nå, gjort en grunnig jobb på dem. Erik har sett dem mange ganger. Roar var i Skottland. Jeg og Trond har sett dem. Og vi har jobbet ganske mye med analys, har sett litt på klipp og sånn, og hvordan vil dette påvirke oss, og hva er våre muligheter. Det er et lag som etter mitt skjønn har et nivå som... Det er litt vanskelig å sammenligne sånne ting, for det er en litt annen kultur og en litt annen spillestil enn vi vant fra norske lag. Men at det laget her har kjempet helt i toppen i Eliteserien, det tror jeg. Så det er det som venter oss. Og det som venter oss i morgen, det er helt sikkert et lag som ser mye muligheter mot oss her også, men som garantert i stor grad skal sette inn støte på hjemmebane. Den kampen er så lenge til at den er ikke så mye å snakke om, men den skal vi også glede oss til når den tid kommer. Og da ser vi samme rommene. I don't think this is good defending. This is possibilities for us. Her har Høgesund jo skåret her også. Så her er det muligheter. Kom oss i boksen. Tror jeg alle rommene. Så slår vi ut dem. Så spill en gang inn, da. Kan slå tre 50-meterspassninger til meg. Tre lange igjen, da. Så springer du på løpet, der. Går du på løpet? Ja. Altså, jeg trenger passninger på 15 meter og 31 i toppfart. Da kan jeg spille. Skal ta gipsen fra meg, så skal jeg få spill. Trond. I lufta. Trond? Ja. Vi må ta gipsen først. Kan du ha på den gipsen? Vi må ta den, og så... Har du på? Hva du har, da? Tape. Ja. Det er bare å tape. Er det noe vi det? Det er bedre, eller? Det er bedre. Ja, bra. Det er mye bedre. Før jeg går? Ja, det. Utved. Hattleggende. Så, ja. Yes. Det er bare... Joni starter? Ja. Så velger du. Du kan gå dit, da, så må du bli med. Helt ut. Toppe, og så skal vi helt ut. Motsatt. Ut motsatt. Ok. Ok? Vi har switchet, liksom. Du gjør det fint, det du har. Du gjorde den fint i timen, da. Nå, kom igjen, da. To finter får du. Bra, Jonas. Kjempebra. Går du inn med gameplay, så kan jeg at du får en liten reaksjon etterpå, du. Men det går an. Det er oppvarmingen. Ja. Kjør en runde med gameplay din, og så går det an med medisin, eller? Ta det litt mer ned, og så prøver vi noe bare. Ja. Så hvis den ikke er blæsset nå, så prøver vi. Ja. Jeg kjører, og så prøver jeg oppvarmingen. Hvis det
Hvis jeg kjenner at det ikke går, så syr jeg på. Vær ærlig på det da. Gjør det. Det må du gjøre. Jeg har ikke noe lyst til å spille hvis jeg ikke... Nei, det er håpløst. Det er bare å tape opp det, så går det ikke. Men en ting... Det er fra rett plassen i klubben, altså, Kjell. Ankelbrudd på søndagen og kamp torsdag. Ankelbrudd, ja. Det er bra, Ellen. Du ser det mye kjærlighet her. Vi kommer og kikker på alle sammen. Ja. Det stemmer oss litt ekstra på dødballene i dag. Og så synes jeg det litt sånn i Europa, at noen runder, de litt sånn at faen, det nesten, vi har nesten alt å vinne, og fy faen for en bonus hvis vi går videre. Noen runder er sånn. Noen runder i Europa litt sånn, faen, vi må komme oss videre, eller så blir vi litt sånn foran, litt sånn. Og nesten litt fløt, nesten ikke å gå videre. Det kan vi si etterpå nå. Men den runden i dag, den runden vi har nå, det litt sånn. Han har mulighet til å spille Europa, gutta. Det er ikke sikkert du får på 5 år. Vi skal jo det, men... Nå har du en mulighet til å spille Europa. Og komme deg videre og vise deg frem. Og vi som lag. Så vi må faen meg melde oss på, jeg. Stille opp ut på en jævla bane, og i hvert fall gjør alt vi kan. We need to be in the basement today. Møte opp, og gjør alt vi kan, i hvert fall. Det må vi gjøre. Og det må du sitte og tenke på inn til kampen nå. I dag skal jeg faen meg i hvert fall gjøre det. Og så har vi gitt noen guidelines. Og så har vi øvd på et runde. Som jeg forventer at du prøver å være disiplinert til. Og derfra ut så handler det om å spille kampen. Gjør det du kan. Gjør ditt beste. Ta frem noe ekstra. Men normal, det er på en måte det, det du kan komme med i dag. Ditt normal er det ganske høyt nivå. Ok boys, lykke til. Ja, vi hadde merket. Ja, sånn da, sammen. Jeg skal ikke si så mye, boys. Det meste er sagt. Vi møter et godt lag, men det er faen meg jo. Vi er 4 matcher fra gruppespill. 4 matcher, for faen, tenk på det. Hvis det er en ting som tar oss inn i det gruppespillet, så er det kollektivet. Så hver og en her nå, uansett om du spiller, om du sitter på benken, eller om du er lege, eller hva du er, invester i kollektivet, ok? Vi må skape en kollektiv kraft, og den kollektive kraften er mer enn god nok til å slå Hearts i dag. Let's go, frøst!
mann. Det bare om vi kan flytte oss litt mer sånn at vi kan få noen enkle passninger I starten også. Skjønner du hva jeg mener? Tenker du bak til det? Ja, for jeg tenker at jeg føler at de kommer bare rett på oss. Og så blir vi stående, sier du. Når Tobias har plass, hvis han vil ha ball, ja. Så har du plass. Okay. For at du skal lukke han. Bare å hente timingen der. Ja. Men altså, sånn. Eller mer rett. Jeg inn på Tobias. Ja. Han har plass, hvis han vil ha ball, så har du plass. Ok. Så vi må snakke med han om det, altså. Ja. Han må vise seg litt mer. Ja. Nå går vi fra hånden og må starte sin flest i det. Ja, de gjør jo det. Og da det først, han. Måste vi bare, ja, exakt. Måste bare komme ut. Han blir stående. Exakt, måste komme ut vi. Ja, det gjør vi. Vad det player är? Ja, så god. Vi har gått på det. Väldigt gott genomfört första omgång. Ni får en low five från mig så blir jag high five efter kampen hvis vi klarar att genomföra 90 goda minuter. Disciplinerat I försvarsspelet blir väldigt viktigt och fortsätta med I andra omgången. Vi tål det fint att vi blir liggande lite lavt någon gång. Men vi må se på hvordan vi får justert presset vårt 5 meter høyere. How to press them 5 meters higher, so it don't be too long. But it's not dangerous. It also gives us countering abilities to stay low. Men vi må komme oss 5 meter høyere. Det andre, the second is, how to get real high from the low. And I think maybe Isak used the key. Because you need to find the moments where, okay, now we can push the team 50 meters. You will be the signal. You need to read it. But if he reads it, we need to come. The most important is you two, and then, of course, in the løper on. Går vi frem og forsvar her, altså utvinner? Går for en til.